Se, nå det en fisk du maker 15 meter ut her. Der har jeg en. Der bjørk. Faen! Faen! Fy faen, skjønner du? Åh, der tok den! Der tok den vårflå. Nå har det begynt å regne noe jævlig her. Og det vakner utenfor sivkanten der. Ja, snart tok den. Åh, den stikker utover. Åh, steinen gikk på innsida.